Skiskytterstjernen Tora Berger venter snart sitt første barn, men det hindrer henne ikke fra å vise sin sporty side I klatreparken Rypetoppen. Sammen med ektemannen Trond Teveldal kaster hun seg ut på line I klatreparken som ligger nær parets hjem I Meråker. Til Se og Hør la Tora Berger ikke skjul på at hun trivde svært godt på line I klatreparken. Det liksom en litt annerledes sånn baby-magen-reportasje. Ja. Jeg tror jeg har vært oppe her en gang før også. Da var det ikke så synd om. Men litt, Tora. Ta. Se opp dit. Og så Trond, så snur du deg du også. Og så ler du sånn som du pleier. Kanondra. Helt supert, det. Okay.